Jeg er kommet inn i denne din hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper, du Herre Jesus, min frelser, du Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, la nå opp mitt hjerte ved din Hellige Ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levnet. Det hører og bønn hører du, ved Jesus Kristus. Amen. Velkomne skal dere være alle sammen, spesielt dere som har kommet her på huset, og velkommen også dere som følger med oss på TV og på internett. Vi skal begynne å synge den salmen som står på nummer 27 i Landstadreviderte, Himmelske Fader, herlig uten like. Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Slik lyder de ti Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele. Du skal ikke lyve. Og du skal ikke begjære din nestes hus, og heller ikke begjære noe annet som hører din neste til. I en sum så betyr dette: du skal elske Gud over alle ting, og de neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, se i nåde til meg, arme, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skjul, ha langmodighet med meg, tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste. Amen.
oss alle be. Herre Jesus Kristus, du som skal komme igjen i herlighet, vi ber deg. Vekk oss opp av falsk trygghet, og lær oss å våke og be, så vi i tillit til din nåde med glede venter din gjenkomst. Du som er Faderen og den hellige ånd, lever og råder fra evighet og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet hos profeten Joel i det tredje kapitlet, og vi skal lese fra det fjerde verset. Så sier Herren, «Jeg lar gjærtegn vise seg på himmelen og på jorden, blod og ild og røksøyler. Solen forvandles, den formørkes, og månen blir som blod før Herrens dag kommer, den store og skremmende. Men vær den som påkaller Herrens navn, han skal bli frelst. Amen. Da skal vi fortsette med å synge salmen på nummer 243. Vår Gud, han er så fast en borg. 243. Det står skrevet i Hebreerbrevet i det tiende kapitlet, og vi skal lese fra det 35. verset. Kast ikke fra dere frimodigheten, for den gir stor lønn. Dere trenger utholdenhet, så dere kan gjøre Guds vilje og vinne det som er lovt. For ennå er det bare en kort stund, så kommer han som komme skal, og han skal ikke dryge. Min rettferdige skal leve ved tro, men trekker han seg tilbake, har jeg ikke behag i ham. Men vi er ikke av dem som trekker seg tilbake og går fortapt.
Vi er av dem som tror og berger vår sjel. La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Før talen synger vi salmen på nummer 25. Herre Gud, ditt dyre navn ære. Nummer 25. Søndagens hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Lukas i det 12. kapitlet, og vi skal lese fra det 35. verset. Og Jesus sa, spenn belte om livet, og hold lampene tent, lik tjenere som venter sin herre hjem fra gjestebud, og står klar til å lukke opp for ham så snart han kommer og banker på. Lykkelige er de tjenere som Herren finner våkne når han kommer. Sannelig, jeg sier dere, han skal spenne belte om livet, la dem gå til bords og selv gå fram og tjene dem. Ja, lykkelige er de som han finner beredt, selv om han først kommer i andre eller tredje nattevakt. Men det skal dere vite. Dersom husbonden visste når tyven kom, ville han ikke la han bryte inn i huset sitt. Vær også dere beredt, for menneskesønnen kommer i den time dere ikke venter det. Hellige Far, helge du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. I år 249 etter Kristus så ble en mann som hette Decius keiser i Romerriket, vet vi. Om høsten samme året så utstedte han et edikt, det vil si en lov, som satte i gang den første landsomfattende kristendomsforfølgelsen i Romerriket. Mange kristne ble i denne perioden henrettet på grunn av sin tro. Men denne tida var ikke bare en martyrtid. Det var også pesttid. Folk døde som fluer i tusentall, og ikke minst da av pest.
Da pesten var på sitt verste, så fortelles det at 5000 mennesker døde om dagen i Roma. Ja, noen historikere antyder at tallet kan ha vært så høyt som 10000 døde per døgn. Døde altså, ikke bare smittet. Med en befolkning på kanskje 1 million mennesker, så må dette ha vært voldsomt. Panikken, den må ha tatt de aller fleste. Og når panikken tar folk, da blir det ofte slik at noen blir gjort til syndebukk. Nå var det ikke mange som kunne måle seg med de romerske soldatene ute i felten i strid. Men mot den indre usynlige fiende, som pesten, så var enda de helt hjelpesløse. I en så håpløs situasjon, så var det også den gang helt naturlig å bøye seg i støvet for gudene og be om deres hjelp og beskyttelse. Keiser Decius, han påla derfor alle i sitt store rike å ofre til den romerske guddommen. Det var ikke snakk om noe stort og kostbart offer, kun et bitte lite røkeoffer. Det var derfor ikke vanskelig for noen å gjennomføre dette, heller ikke for fattige folk. Men for kristne var det et stort problem. De ville ikke tilbe, og de ville ikke ofre til en avgud. Og dette problemet det ble slettet ikke mindre av at offerhandlingen skulle bevitnes av et par embetsmenn, og at disse i sin tur skulle signere på at offerhandlingen var blitt gjennomført. Alle som gjorde som keiseren hadde befalt, fikk et signert sertifikat, et slags pass, som bevis på at de hadde utført denne offerhandlingen. Og dette passet, dette sertifikatet, det ble kalt for offersertifikat en gang. Og dette er jo noe vi drar kjensel på i dag. For i dag så snakker vi jo om koronasertifikat eller vaksinepass. Folk som ikke hadde et slikt offersertifikat den gang, de risikerte å bli straffet. Ja, de risikerte faktisk livet ved første politikontroll. Men til tross for dette så nekta mange kristne å bøye seg. De ville ikke tilbe en avgud. De kunne rett og slett ikke ofre ved et avgudsalter. Da ofret de heller sitt eget liv. Og mange lei, som sagt, en grusom martyrdød. I stedet for å bryte det første av Guds 10 bud, så fremstilte de heller sine egne legemer som et levende og hellig offer for Gud Herren, som det står i Romerne 12. Det tragiske er at våre myndigheter nå vurderer å følge i keiser Decius sine fotefar. De jobber med planer om å innføre vaksinepass, og lykkes de med det, så vil vi få et todelt samfunn, et slags medisinskt apartheid. I 50 år har myndighetene våre satt alle barn i mors liv utenfor lov og rett, med grusomme følger. Nå er det de uvaksinerte sin tur. Nå skal også de settes utenfor vanlig rettsbeskyttelse.
Stadig flere politikere synes nå å støtte at uvaksinerte må tåle begrenset bevegelsesfrihet på grunn av sin stahet og ulydighet. De vil jo ikke engang vaksinere seg. Slike politikere kan neppe bry seg noe særlig om lov og rett, for vaksinepass vil være et klart brudd på paragraf 106 i grunnloven. Der står det: «Enhver som oppholder seg lovlig i riket, kan fritt bevege seg innenfor rikets grenser.» Sitatslutt. Men hva vil skje om nå disse vaksinepassene blir innført? Jo, da blir det ingen offentlig transport eller bilkjøring uten grønn kode, det vil si uten et slikt gyldig vaksinepass. Du som ikke er vaksinert vil med andre ord ikke kunne bevege deg fritt i landet lenger. Du vil heller ikke kunne reise inn og ut av landet uten grønn kode. Uten vaksinepass så vil du ikke engang kunne flykte ifra landet. Du vil være fange i eget land, akkurat som i Nord-Korea og i Kina for tiden. Det blir selvsagt ingen skolegang eller barnehage uten grønn kode. Å gå på jobb vil du heller ikke kunne gjøre uten gyldig vaksinepass. Det blir heller ingen restaurant, konsert, møte eller gudstjeneste uten pass. På valgdagen vil du heller ikke få stemme, for du er jo spedalsk. Det blir heller ingen tannlege, optiker eller frisør uten grønn kode. Helsetjenester må du sannsynligvis se langt etter uten et gyldig vaksinepass. Hvordan det vil være hos begravelsesbyråene og på kirkegårdene vet jeg faktisk ikke. Men der må det vel være åpne dører og graver, vil jeg tro. Men hva med å gå på butikken? Nei, uten gyldig vaksinepass, så vil du neppe få lov til å gå dit heller for å kjøpe mat og drikke. Og da er det alvorlig krise. Da begynner det å bli veldig alvorlig. Men hva skal så til for å få grønn kode eller et slikt gyldig vaksinepass? Jo, da må du ha en ny sprøyte hver tredje eller sjette måned. Tredje dose er bare starten på en hverdag der du stadig vekk må vaksinere deg. Ellers så mister du passet. Den eneste helt sikre veien til grønn kode vil være å leve slik staten vil at du skal leve. Tenke slik staten vil at du skal tenke. Og si kun det staten tillater at du sier. Veien til grønn kode til et gyldig vaksinepass er altså alltid i blind lydighet og gjør kun det staten befaler. Kun det staten vil at du skal gjøre. Vaksinepass vil derfor bli et sant mareritt som aldri vil ta slutt. For uansett hva vi gjør, og hvor lydige vi enn måtte være, så vil det aldri være nok til at vi får friheten vår tilbake. For det vil alltid være noen nye varianter og noen nye mutasjoner. Kun fantasien vil kunne sette en stopper for nye versjoner av dette Kina-viruset. Vaksinepass har, som du kanskje nå forstår, lite eller ingenting med helse å gjøre. Endog Folkehelseinstituttet innrømmer at vaksinepass ikke vil hindre smitte. Så lenge vaksinerte smitter like mye som uvaksinerte, så vil et vaksinepass kun
visa lydighet og være et lydighetstegn. For det sier ingenting om du er smittsom eller ikke. Derfor er et vaksinepass rett og slett et lydighetspass. Obligatorisk vaksinasjon og vaksinepass er intet mindre enn medisinsk fascisme, der staten tar eierskap til din og min kropp. Jeg trodde aldri at jeg som en abortmotstander noen gang skulle ta i min munn disse ordene, men nå roper jeg det ut. Min kropp, mitt liv. Et slikt vaksinepass vil ikke bare fortelle hvor mange doser du har tatt. Koronapasset vil snart inneholde alt av opplysninger om deg, selvsagt vaksinestatus, men også alle andre opplysninger om helse, bankkort, førerkort, rulleblad og nasjonalt pass. Alt i ett. Det vil inneholde absolutt alle tilgjengelige digital informasjon av hver enkelt av oss. Absolutt alle våre rettigheter og friheter vil slik være knyttet opp mot en rød eller grønn kode. Vårt personvern og privatliv vil være en saga blott. Du vil være helt og fullt i maktens hender. Makteliten vil ha full kontroll. Med bare et lite tastetrykk så kan de stenge deg ute fra alt. Også fra din egen bankkonto. Det kan de forresten allerede gjøre. Det har jeg selv opplevd, og jeg vet hvor så ubehagelig det kan være, særlig når du er i utlandet. I avisene leste jeg her om dagen følgende, og jeg siterer: EU er nå klare til å innføre det lenge planlagte digitale ID-passet til alle innbyggerne i Europa. Sitatslutt. Vaksinepasset blir sannsynligvis en del av et slikt digitalt ID-pass. Et svensk firma har allerede lagd en mikrochip som lett kan brukes til dette. Mikrochipen kan enkelt føres inn under huden. På hunder og katter ble dette gjort allerede. For kort tid siden så var alt dette som jeg nå har nevnt kun en paranoid konspirasjonsteori, og mange vil fortsatt hevde dette. Men nå er det virkelig, enten du liker det eller ikke. Det er kanskje på tide at vi våkner opp. Vaksinepass kan kanskje være den store testen. Består vi den? I middelalderen under svartedauden så ble jødene gjort til syndebukker. På 200-tallet under keiser Decius så var det de kristne som fikk skylda for nesten alt som gikk galt. Og nå for tida så begynner det å bli slik at det er de uvaksinerte som blir gjort til syndebukker for nesten alt mulig. Om de er helt friske, det spiller visst ingen rolle av en eller annen merkelig grunn. I Østerrike meldes det nå om at det er innført vaksinetvang. Det leste jeg nå i går kveld før jeg la meg. Nå var det innført vaksinetvang. Og politiet er snart ute på gaten. Alle uten vaksinepass vil bli heftig bøtelagt. Var det ikke der i Østerrike han med bart òg begynte sin virksomhet? Jeg tror det var det. I Australia sitter uvaksinerte nærmest i husarrest.
I Kanada er også myndighetene blitt helt nazi. Nå har heldigvis trailersjåførene der våknet, så de blokkerer alle gater og streder i hele hovedstaden, og statsministeren i landet han har stukket og gjemt seg et eller annet sted. Men panikken og galskapen, den har spredt seg i nesten hele verden nå. Både vaksinerte og uvaksinerte bør stå sammen imot denne tvangsvaksineringen og imot vaksinepass. For det er ikke engang sikkert at du vet hva gruppa du tilhører. Begrepet uvaksinert beskriver nemlig ikke bare de som ikke har tatt vaksinen. Nei, de uvaksinerte også de som bare har tatt den en gang, eller to ganger og ikke vil ta den for tredje gang. Ettersom begrepet vaksinert bare gjelder de som nylig har tatt siste dose, så er de uvaksinerte potensielt sett oss alle. Eller for å si det på en annen måte. Alle mennesker vil bli definert som uvaksinerte hvis de ikke fortsetter å ta vaksinen. Det store spørsmålet blir da dette. Når kommer den siste dosen? Svaret er sannsynligvis aldri. For viruset, det slutter ikke å mutere. For det er det bare fantasien som setter en stopper for. Derfor blir det neppe aldri en siste dose. Og dessuten så må vi være klar over at de som står bak dette globale koronakuppet, denne mafia-eliten, de gir ikke så lett slipp på hverken den makt eller den styring som de nå har tilrant seg. Ei heller gir de så lett slipp på alle de milliardene som de allerede har tjent og som de har planer om å tjene i framtiden. Og lykkes de nå med å innføre vaksinepass rundt omkring i verden, så har de faktisk full kontroll. Da er de på mange måter blitt som Gud. Og de bestemmer over alt og alle, også over liv og død, med ei lita sprøyte i hånd. For innholdet i sprøyta er det ingen av oss som får vite noen ting om. De kan putte opp i den akkurat hva de vil, når de vil. På denne måten så blir vaksinering et farlig giftvåpen i maktelitens hånd. Vel så farlig som alle andre farlige, vanlige, konvensjonelle våpen. Enkeltpersoner og grupper av mennesker kan da lett manipuleres, om nødvendig fjernes. Den såkalte befolkningseksplosjonen kan for eksempel lett kontrolleres og befolkningen begrenses til ønsket antall. Alt dette kan bli gjort i stillhet uten et eneste smell, uten et eneste skudd. Stille krigføring med pest og sprøyter. Enmannsstaten i Verdens helseorganisasjon, Bill Gates-stand, kan da enkelt og greit i sammen med Verdens økonomiske forum, Kommunistpartiet i Kina, Dr. Død i USA, FN og alle deres medløpere, de vil lett kunne kontrollere hele verden med sine virusprogram og vaksinasjonsprogram. Til alles beste, selvsagt. For det er det de sier.
var det også nazisterne sa, Goebbels og hele bunten der sa. Til alles beste fjerner vi jødene. Og alle, de stiller selvsagt villig opp på dugnaden. Det er jo til alles beste. Hele mafialiten stiller opp. Fake news, big pharma, big tech og big brother. Situasjonen er antageligvis langt mer alvorlig enn de fleste av oss kan forestille oss. Vår frihet står på spill. Ja, dette kan faktisk være den største globale trusselen mot liv og frihet i moderne tid. Mye tyder på at dette Kina-viruset nå er i ferd med å mutere til noe langt verre enn virus, nemlig til et fascistisk og kommunistisk diktatur, som i Kina. Hvis det er tilfelle at et totalitært diktatur er i ferd med å dukke opp av folkedypet i ly av denne pandemien, da blir det siste verre enn det første. Da er ikke lenger statsmakten et redskap i Guds hånd. Men den er rett og slett blitt ei demonisk makt. Johannes' åpenbaring er Bibelens siste bok. Den handler om de siste tider, altså om når Jesus Kristus kom igjen i all sin makt og herlighet. Vi skal nå helt til slutt titte litt på noe av det som står i kapittel 12, 13 og 14 i Johannes' åpenbaring. Den store kampen står som overskrift over disse kapitlene. Den store kampen. Og der får vi blant annet høre om et dyr som stiger opp fra havet. Det er som et mangehodet troll, som ikke tåler lukten av kristenmanns blod. Dette dyret, det får sin kraft og makt fra den store draken, står det. Og så står det videre at denne dragen er egentlig den gamle slangen, han som kalles djevelen og Satan, og som forfører hele verden. Mange mennesker, altfor mange, kommer til å la seg imponere av dette dyret. De underkaster seg det, de dyrker det, og de tilber det. For dette dyret, det gjør store tegn og under. Ja, det lar enda ild falle ned fra himmelen rett foran øynene på folk, står det. Og slik skal dyret, dette udyret, forføre de fleste som bor på jorden. Og til slutt, står det videre, skal dette dyret si til jordens folk at de skal lage en billedstøtte til ære for seg, til ære for dyret. Og det står videre at dette dyret skal få makt til å drepe alle som ikke tilber dyrets bilde. Dette minner jo veldig om historien fra det gamle testamentet om Nebukadneser, om Daniel og hans kamerater. For dette dyret, det skal også sørge for at alle, små og store, rike og fattige, frie menn og treller,
får et merke på sin høyre hånd eller i sin panne. Og ingen kan kjøpe eller selge uten å ha dette merket. Ingen skal altså kunne kjøpe og selge noe uten å ha dette merket, dyrets merke, i sin høyre hånd eller i sin panne. Jeg syns at vår tids vaksinepass begynner å ligne litt for mye på dette merket. Det begynner å bli skremmende likt. Er dyrets merke, mon tro, en profeti om vår tids vaksinepass? En forutsigelse av vårt digitale ID-kort? Er det det som blir profetert og forutsagt her? Jeg bare spør. I så fall så lever vi i en svært alvorlig tid. For i kapittel 14 roper engelen ut med høy røst: om noen tilber dyret og bildet av det, og tar imot merket på pannen eller hånden, da skal han få drikke av Guds vredes vin, som er skjenket ublandet i hans harmes beger. Og så avsluttes det slik. Her gjelder det altså at de hellige står fast, de som holder seg til Guds bud og troen på Jesus. Den store kong Nebukadneser hadde, som vi husker, en drøm som nesten skremte vannet av han. Det han så i drømmet, var ei svær billedstøtte, en slags avgudsstatue. Den bestod av et hode, og på denne statuen bestod av rent gull, bryst og aksler av sølv, mage og hofter av kopper, jern til legger og føtter som var en blanding av jern og leire. En vanlig tolkning av dette har vært at dette er forskjellige slags land og riker som skal komme og gå. Da Daniel tolket drømmen, så sa han til kong Nebukadneser: du er gullhode. Og da faller det jo nok så naturlig å tenke at dette må ha vært det babylonske riket som han regjerte over. Og etter dette riket så var det vel det medopersiske riket som kom, og så kom det hellenistiske under Alexander den store, og til slutt det mektige Romerriket. Dette har vært den mest tradisjonelle tolkningen av denne beretningen. Men hvis nå dette bare var en historisk og kronologisk sak i en avgrenset tidsperiode, så ville jo ikke dette ha noen sånn særlig aktualitet for oss i dag. Alle disse rikene er jo for lengst, de har jo for lengst mistet sin storhet og sin makt. Men når vi lytter til Daniel og det han sa, så høres det ut som Daniel sier noe mer. Ja, han slår faktisk fast at dette ikke bare er noe som skal skje én gang i historien, men at det er noe som skal skje igjen og igjen, omtrent som et spøkelse som går igjen til alle tider. Og at alt, først ved tidenes slutt, plutselig, på et øyeblikk, skal falle sammen og bli knust. Daniel sa jo til kongen: mens du sto og så på billedstøtten, ble en sten revet løs, men ikke av menneskehender. Og den traff
føttene som var av jern og leire, og knuste dem. Da gikk alt sammen i stykker. Både jernet, leiren, kobberet, sølv og gullet. Det ble som agner fra treskevollen om sommeren. Vinden tar det og fører det bort, så det ikke finnes spor igjen. Men steinen som hadde truffet bildet, ble et stort fjell som fulgte hele jorden. Og det er nettopp dette som skal skje. Når Gud gjenoppretter sitt rike. Det er det som skal skje ved Jesu Kristi gjenkomst. Derfor er denne avgudsstøtten noe mer enn bare et bilde på hva som skal skje noen få ganger i historiens løp. Denne støtten står for å representere Antikrists ånd. Den ånd som finnes og har vært virksom i denne vår verden helt siden syndefallet. Den gang mennesket for første gang forsøkte å bli som Gud. Den gangen gikk det også veldig galt. Dette er det som er den bakenforliggende makten. Dette er det dyret som stiger opp av havet. Den makten som til alle tider og for enhver pris vil ha herredømme på jorda. Det er disse kreftene Paulus omtaler i Efeserne 6, og han kaller de for verdens herskere i dette mørket. Det klareste kjennetegnet på disse uhyggelige kreftene er at de er imot Jesus Kristus. Det er altså den kraften i verden som vil forhindre at Jesus Kristus får innflytelse i samfunnet, og som tar hans plass og forsøker å erstatte han med et eller annet, ja, med hva som helst, men aller helst med seg selv, og forlange full underkastelse og lydighet av alt og alle. Han kalles med rette Antikrist, motkrist. Han er denne verdens Gud som har blindet de vantro sinn, så de ikke ser lyset som stråler fram fra evangeliet om Kristi herlighet. Han som er Guds bilde. Endetidens konflikt skal altså handle om nettopp dette. Om at han som er Guds bilde, han skal komme igjen og knuse alle Babylons og verdens avgudsbilder, tårn og byggverk som reiser seg mot den levende Gud. For til frihet har Kristus frigjort oss. Stå derfor fast og la dere ikke tvinge inn under trelldomsåk. Jeg, Paulus, sier dere, hvis dere lar dere omskjære, vil ikke Kristus gagne dere det minste. Ta derfor på Guds fulle rustning, så dere kan holde stand mot djevelens lumske angrep. For vi har ikke en kamp mot kjøtt og blod, men mot makter og myndigheter, mot verdens herskere i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan gjøre motstand på den onde dag og bli stående etter å ha overvunnet alt. Våg å stå som Daniel. Kjemp som Daniels menn, og ikke gi deg.
Ikke engang om det skulle koste deg livet. For Jesus sier, den som mister sitt liv, han skal finne det. Den som mister sitt liv for min skyld, han skal finne det. Herre Jesus Kristus, du som skal komme igjen i herlighet, vi ber deg. Vekk oss opp av falsk trygghet, og lær oss å våke og be, så vi i tillit til din nåde, med glede venter din gjenkomst. Du som er Faderen og den hellige ånd, lever og råder fra evighet og til evighet. Amen. Det er sånn. Jeg har lært at en ikke skal klappe i kjerke også, men det er første gang jeg opplever det. Da tror jeg det passer veldig godt å synge Hans Nilsen Hauges salme «Jeg er hos Gud i nåde» på 138. «Jeg er hos Gud i nåde». Den salmen der skrev Hans Nilsen Hauge for 222 år siden, mens han satt fengslet i en arrest oppe i Trondheim. I overgang jul-nyttårstiden der, da satt han fengslet. Og jeg må si, jeg satt i fengsel nede på Sem, nøyaktig 200 år etter Hans Nilsen Hauge. Når jeg oppdagte det, så må jeg si, jeg følte meg litt bedre da jeg satt inne i spillet. Men Hauge, han skrev altså denne salmen den gangen. «Jeg er hos Gud i nåde», 138. Oss prise Herren. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og gir deg fred.